Til å lede denne delen av programmet så har vi Morten Tønneson. Det vil si vi skulle hatt ham, men han er ikke her ennå. Så vi får bare sette i gang, for det vi også har lovet er at Aud Skrugland skal få noen minutter til å innlede til panelet. For hun er vårt nye supplement til gjengen her. Du er spesialrådgiver i Mattilsynet og i utgangspunktet veterinær. Stemmer det? Ja. Jeg er ikke i utgangspunktet veterinær, jeg er veterinær. Det har vært i 30 år, og jeg har jobbet i 30 år med fiskehelse og fiskevelferd. Det skyldes primært at jeg var redd for hest, og kom inn i oppdrettsnæringen på et nok så tidlig tidspunkt. Og jeg har de siste 10 år jobbet i Mattilsynet. Og jobber nå hos Mattilsynet, regionkontoret Trøndelag, Møre og Romsdal. Jeg skal si litt om Mattilsynet sine holdninger og tanker om det vi har som et tema for dagens diskusjon. Det er jo helt udiskutabelt, som jeg sagt tidligere, at fisk er omfattet av dyrevelferdsloven. Men det som blir vurdert som tilfredsstillende dyrevelferd, og hva som er unødige påkjenninger som loven har forbud mot, det vil kunne endres over tid. Når det kommer ny kunnskap, endrer holdninger i samfunnet og politiske avveininger mellom ulike hensyn, så vil dette endres og kunne endres. Og vi har også avveininger for eksempel mellom fornøyelse og mat, eller for eksempel avveininger mellom oppdrett og villfisk, som har vært tema tidligere i dag. Og det er helt klart at det for fisk må være mindre fokus på enkeltindivid, og vesentlig større fokus på masser av fisk. Det ligger i måten fisk blir enten fanget eller oppdrettet på. Mattilsynet ansvaret for å sikre en tilfredsstillende fiskevelferd. Det øker etter vår mening med økende grad av kontroll over fiskens liv. Og det er derfor også andre krav av oppdrett av fisk enn det for tradisjonelle fiskeri. Mattilsynet kan helt sikkert bli tydeligere og gjøre mer på dette området. Det vi har sagt er at vi skal holde fanen høyt og sikre at regelverket blir fulgt. Vi skal fortløpende vurdere behovet for nytt eller enda regelverk. Og vi skal også være offensive på ting vi mener er uklart. Og vi skal reise problemstillinger og også utfordre politisk. Mattilsynet har fått en ny strategi som sier at vi skal være tydeligere på disse områdene. Når det gjelder fiskeoppdrett, så er krav til fiskevelferd tatt inn i en lang rekke av de særforskriftene som gjelder mellom annet drift av oppdrettsanlegg, transport av levende fisk og slakting av fisk. Det er meldeplikt fra oppdretter, slakteri, brønnbåt ved hendelser som påvirker velferd, og det er krav om beredskap i forhold til velferd. Det er et krevende område å føre tilsyn med, men det er satt fokus på området fra Mattilsynet. Det jobbes med opplæring, det jobbes med informasjon. Vi har kjørt nylig tilsynskampanje på vannkvalitet i settfiskanlegg for eksempel, som er helt klart innenfor dette. Vi har blitt mye tydeligere det siste på hvilke krav som skal stilles ved dokumentasjon av nye metoder og utstyr som tas i bruk. Sånn at Mattilsynet etter min mening har beveget seg ganske vesentlig på dette området i løpet av relativt kort tid. Vi har jo en god del såkalte virkemidler, som vi kaller det i byråkratiet, som vi kan ta i bruk. Altså vi kan pålegge for eksempel oppdrettsanlegg. Vi kan ta i bruk tvangsmulkt. Og vi har også tatt i bruk, og vil eventuelt senere kunne ta i bruk anmeldelser i forbindelse med det vi mener brudd på velferdsbestemmelser. Det som er nytt for oss er at vi har fått et nytt virkemiddel som heter overtredelsesgebyr, som betyr det at hvis vi kommer inn i et anlegg og ser at de har brutt velferdsbestemmelser, så kan vi ilegge et såkalt overtredelsesgebyr, som da ikke skal være en straff egentlig, men som nok sikkert kan bli oppfattet som en straff. Men det er altså en måte å ta tak i ting som har skjedd. Og vi ser også på vår egen organisasjon i forhold til det med å ta styrket tilsyn med fiskevelferd. Det er som kjent en omorganisering program i Mattilsynet,
Og vi mener at den vil ende opp i et mer styrket tilsyn og et tydeligere tilsyn. Så ser vi en del målkonflikter, det har vært nevnt tidligere, for eksempel mellom det med lakselus, kravet til å ha lave nivåer av lakselus, og kravet til velferd ved behandling mot lakselus. Vi mener nok det at ved utlysning av de såkalte grønne konsesjonene, så har dette med fiskevelferd ikke blitt lagt tilstrekkelig vekt. De har lagt vekt på rømming og bekjempelse av lakselus, mens velferd i veldig liten grad har blitt lagt vekt på, og har ikke blitt vurdert etter vår mening tilstrekkelig i prosessen med å vurdere hvem som skal få de grønne konsesjonene. Vi vil derfor i alle høringer og i alle våre kontakter mot departementer vektlegge at hensynet til velferd også må tas inn og bli tydeligere. Vi mener at velferd bør gå inn i bærekraftbegrepet. Det er et sånt unnent begrep som er vanskelig å definere, men per i dag så ligger nok bærekraften i veldig stor grad et sted mellom lus og rømming. Men vi mener at velferden går inn i det. Det er forarbeidet til akvakulturloven helt klart på at akvakulturloven også skal ivareta hensyn til velferd, i tillegg til folkehelse og fiskehelse. Når det gjelder fritidsfiske, så skal jeg bare si litt om dette med fang og slipp, catch and release. Det er et ganske hett tema faktisk for tiden. Vi får relativt mange innspill fra ulike hold. Det er både sportsfiskere som er litt sånn fornærmet fordi at de betaler dyre dommer for å få lov å fiske laks, og så får de ikke lov å ta med seg laksen hjem. De vil gjerne da peke til oss på at dette er uforsvarlig for fiskevelferd. Men det er også dyrevern og dyrevelferdsorganisasjoner som tar det opp. Dette er vurdert av Vitenskapskomiteen, som har sagt at det kan være forsvarlig hvis det blir utøvd riktig. Og de som er ansvarlige for å utøve riktig, det er i første omgang de som står for fiske, altså fiskerne. De kan ikke skylde på noen andre. Hvis de selv mener at fiske er uforsvarlig, så er det ulovlig. Selv om de har betalt fiskekort. Men det er altså da Stortinget vært veldig tydelig på at det er akseptabelt i bestandstrua vassdrag for å ivareta muligheten for å fiske, som er en verdi for lokalsamfunnet. Det er altså Stortinget avveid de to hensynene opp mot hverandre. Så får vi nå spørsmål om fang og slipp, for eksempel på torsk og kveite, i forhold til disse her såkalte troféfiskene. Altså at de ønsker å fiske noen store eksemplarer, så de kan få lov å ta med seg hjem. Og så er det begrenset hvor mange kilo med filet de har lov å ta med fisketurister. Og da ønsker de, hvis de da får torsk eller kveite som ikke er så stor som de ønsker, så ønsker de å få lov å sette den ut igjen. Og det spørsmålet ligger det innenfor det Stortinget har ment er ok. Det må vi ta en diskusjon på. Ellers er det sånn at lakse- og innlandsfiskeloven har krav om at fiske og fangst skal foregå forsvarlig i forhold til dyrevelferd, fiskevelferd. Og på en måte som ikke utsetter artene for unødige lidelser. Så det er altså regulert i loven. Og det begrenser også hvilke metoder som det er lov å bruke ved ulike fiskerier. Når det gjelder kommersielle fiskerier, så har nok vi i utgangspunktet gått ut fra det som er sagt tidligere, at Stortinget i forarbeidene til dyrevelferdsloven har uttalt at dette ikke skal endre muligheten til å drive fiske med de redskap og de metoder som ble brukt da loven ble innført. Og det er et område som vi ikke har hatt noe særlig fokus på. Det fokuset Mattilsynet har hatt i forhold til fiske, det går jo på kvalitet. Og det var et interessant seminar i dag på Forskningsrådets stand. Nå har jeg drivet litt reklame for Forskningsrådet, det synes jeg er bra. Det var sagt en del om dette her med såkalte levende lagring, sånne torskehotell. Og det er helt klart at det er muligheter også i tradisjonelle fiskerier på metoder som både er bedre i forhold til velferd, og som vil være vesentlig bedre i forhold til kvalitet. Det vil jo da si at de mulighetene her for å få gjort noe er vesentlig større, fordi at
det du bedrer kvaliteten, så vil du også bedre velferden. Og det en god økonomi, og da det lettere for gjennomført. Det en forskrift som heter forskrift om utøvelse av fiske i sjøen. Den regulerer veldig mye av de tradisjonelle fiskeriene. I den det klare velferdsbestemmelser på den delen som regulerer fangst av fisk som skal holdes levende. Altså alt fra sånn tradisjonelle sildesteng, der silda står noen dager for å gå av seg båte, og opp imot det som vi nå snakker om, som levende lagring av torsk. Og der har Mattilsynet ført tilsyn, og har også anmeldt forhold som vi har ment uforsvarlige i forhold til såkalt levende lagring. Fangstsituasjonen det en kortvarig påvirkning på fisken. Mens levende transport, det liksom tullet ut, men det heter det næringen, det jo en mye lengre periode, og når det begynner å bli snakk om for eksempel å fange torsk opp med Bjørnøya, og frakte den til Vesterålen for å sette den i mer, så mener jeg og Mattilsynet at vi utenfor grensene for det som ligger i de tradisjonelle fiskeriene, at vi da må se på dette i forhold til velferdsbestemmelser. Og denne her overgangen fra tradisjonelle fiskerier til oppdrettslignende drift, altså stengsetting, levende lagring, som blir å fôre, så vil bestemmelsene som gjelder akvakultur i økende grad slå inn. Men så har vi også nylige eksempler på at fiske etter kongekrabber for båter under 6 meter ganske nylig stoppet fordi at Fiskeridepartementet, det ikke det rette Nærings- og fiskeridepartementet, mente at det var velferdsmessig uforsvarlig. Fordi de små båtene hadde ikke plass til å ha krabben på dekk. De hadde den i noen sånne runde eller sånne notposer, så de slepte etter båten. Og departementet hadde ment at det uforsvarlig å stoppe det fisket. Det sto det protester selvfølgelig. Men det mener jeg altså at departementet helt klart har tatt stilling i en sak som utfordrer deler av fiskerinæringen og brukt velferd som argument. Og det mener jeg nytt og positivt og interessant å legge med. Men det jo også en fiskemetode som ikke var vanlig når loven ble fastsatt. Kongekrabbefisk har jo kommet inn etter hvert nå nylig. Ellers så ser vi også på, eller vi blir bedt om å se på, en del ny bruk av fisk. Ikke noen av dere har lagt merke til disse her med stedene du kan gå i forskjellige byer og sette bein opp i et sånt kar, og så det sånne fisk som spiser sånne døde hudceller. Jeg synes det høres ut som griseri, men det jo et merke for det tydeligvis, og det klart, da får vi spørsmål hva med velferden for den fisken der. Det ikke en stor sak for oss, men vi har fått spørsmål. Det vi ellers jobber med, bare for å ta noen eksempler på aktuelle saker som Mattilsynet jobber med, det gjelder for eksempel en helt nylig utviklet eller laget retningslinjer for slakteriforskriften i forhold til tilsyn og slakteri. Vi har jobbet relativt mye med tricoid-laks. Vi har fått spørsmål om et forskningsprosjekt som ønsker å bruke noen såkalte avlivningsimplantat som skal settes inn i bukhula på fisken. Og hvis den rømmer, så det en sånn teknisk sak som gjør at det da frigjøres det noe som gjør at den fisken nesten blir sprengt i den kommer utenfor verden. Og det skal da være et verktøy i rømmingskontrollen. Hvis de ser på dette med stor settefisk, postsmål på land, så det på ny produksjonsteknologi, lukket anlegg. Og det synes jeg må få lov å si at jeg tror, nå snakker jeg personlig for min egen del, jeg tror ikke vi skal gå ut ifra at alt blir så bra på velferd og sykdom og helse hvis vi bare får lukket anlegg. Det gjør det ikke. Det veldig krevende produksjoner, det krever stor tetthet, det krever mye teknisk utstyr, det krever pumper, det krever strøm. Jeg tror at det skal være sånn quick fix i forhold til velferd til fisk. Det tror ikke jeg. Jeg tror det kan bli store utfordringer. Vi ser på rensefisk som var riktig tatt opp tidligere i dag. Vi ser på tetthet i mer og vannkvalitet, dødelighet og svinn, og dette med masseavlivning som var nevnt her tidligere. Det vi nok mener det at en så stor næring som produserer så mye fisk på så små arealer, de må ha beredskap til å avlive store mengder fisk når det nødvendig. Og vi ser etter hvert over dette med fangstbasert akvakultur. Det var det jeg hadde tenkt å si litt sånn innledningsvis om Mattilsynet sin rolle i dette.